Hei, jeg heter Sivert Strømme og er psykolog og daglig leder hos Bypsykologene. Bypsykologene er et psykologkontor som vil gjøre det lettere for folk å få hjelp når livet er blitt tungt og vanskelig. Vårt behandlingstilbud retter seg særlig mot personer med lettere eller moderate psykiske vansker, eller som står i en vanskelig livssituasjon. Noen opplever det som vanskelig å finne en psykolog, og enda vanskeligere å finne ut hva en psykolog driver med. Det ønsker bypsykologene å gjøre noe med. Det er lett å finne oss på nett, lett å få time raskt, og lett å finne fram til lokalene våre. Vi er åpne om hvordan vi jobber, hvilke resultater pasientene våre oppnår, og hvor fornøyde de er med hjelpen som de får hos oss. Ved siden av vårt eget tilbud jobber vi for at det skal bli lettere å få hjelp, og for de som ikke blir pasienter hos oss. På nettsidene våre finner du litt selvhjelpsmateriell og tips om nettsider. Særlig nyttig kan det være å ta en kikk på veiledningen vår om hvordan du får raskest mulig hjelp i det offentlige. Nå står jeg på Torgallmenningen i Bergen sentrum. 60 meter oppe i gaten her er det en grå bygning. Hvis du blir med opp i tredje etasje der, så skal du få se hvordan det er inne på et psykologkontor.